Jeg regner med at Guro har startet vloggen. Hvis ikke, så god morgen. Jeg har nå bare sittet og lagt ut videoen for i dag. Og egentlig så skal jeg få rumpa mi opp av sofaen for å gå og begynne å rydde på rommet mitt. Jeg skal prøve å få ommøblert og gjort om på rommet mitt nå, når jeg har fri noen dager. Og det er ikke like varmt ute sånn som det har vært, så Monica hadde rett. Nå, det virker som det har regnet litt på morgenen i dag, men nå virker det som skyene forsvinner, så det blir nok varmere utover dagen. Men det er i hvert fall ikke like varmt sånn som det har vært. Og da tenker jeg egentlig mest, det som er mest med varme nå, er det at det blir så fryktelig varmt på jobben. Så det er veldig deilig når ikke det er varmt ute, men nå skal jo ikke jeg jobbe før på onsdag, men allikevel. Jeg kan jo ønske det gode, liksom, kaldere vær til kollegaene mine. Jeg er totalt obsessed med den der neglelakken her. Oh my god! Den var så fantastisk fin. Jeg håper det at jeg skal få den til å holde litt nå. Prøvde å tappe på meg ordentlig sånn, med tappcoaten og sånne ting, sånn at han skal holde et par dager. Sånn at han ikke begynner å flasse med en gang. Men jeg elsker den fargen her. Det er en veldig sånn annerledes farge enn det jeg er vant til å gå med, men elsker den! Og jeg er veldig glad for at jeg fant den fargen til halv pris. Altså, hallo! Jeg har kjøpt en annen enn nå i det siste på halv pris også, for at jeg tror ikke neglelakken er på vei ut, men det virker som det er noen av fargene som Hennes & Mauritz veldig som har på sånn, de ligger bare i en sånn der boks-ting blant tilbudsvarene, så har jeg funnet noen av disse Sally Hansen-greiene. Og da kjøper jeg dem der, i stedet for å kjøpe dem til fullpris når de koster 99. For det har vært veldig fine farger, så da tenkte jeg at det er en grei måte å få på en måte jobba meg oppover og få samlet litt flere farger, da. Da tror jeg vi nærmer oss, kanskje. Skal vi se, ifølge GPS-en så har vi 12 minutter igjen. Vi er litt forsinket, som vanlig. Den gangen her så føler jeg at det ikke er vår skyld, for vi ble stående i to køer. Selv om vi skulle kjøre tidligere, for vi visste at vi kom til å møte på den ene i hvert fall. For det er Brynstunnelen, og der er det selvfølgelig kø. Men i hvert fall, vi har sagt ifra til Linda at vi er litt forsinket, så det var greit. Men nå kjører vi stedet vi aldri har vært før. 60 meter, ta første avkjøring i rundkjøringen. 60 meter, første avkjøring? Ja. Greit. Så jeg har aldri vært på denne kanten av landet, eller hva jeg skal kalle det. Så vi får stadig vekst igjennom ut. Ja, ja. Så nå skal vi svinge til venstre her, ja. Oi, oi, oi. Det er fint her, da. Jeg føler ikke at jeg er i rundkjøringen i hele tatt jeg nå, men det er kanskje på meg. Men han står på rulleski. Mannfolk er gærne. Jeg bare sier det. Det er ikke bare mannfolk som gjør det, men ok. Jeg sa folk er gærne, sa jeg. Men jeg synes at mannfolk er gærne, synes jeg. Nei, det var jo en dame som gikk der nå. Bare utrolig mye sånn grønne enger og åkerer og sånn her da. Så det var jo veldig fint. Trykke på rekk-knappen, det er dumt. Nei. Nei, seriøst. Men si det igjen til. Det var akkurat det akkurat som jeg ikke har vlogget før. Hva spiser du, Linda? Biff og svin. Jeg spiste det i går også. Du gjorde det, ja. Take two. Det har jeg aldri. Visste ikke det. Nei. Jeg og Guro spiser det likt hvis vi spiser pasta carbonara. Oh, yeah. Yes. Skal du filme at vi diskuterer salt? Ja. Man må få med de interessante samtalene. Nå er vi inne i den beste butikken som finnes. Se på den her. Den her var kjempefint. Ja. Guro, jeg tror det er sånn pasta... Jeg tror det børste til datteren min. Ja. Det må jeg huske. Ja. Da vil jeg kjøpe noe annet ned. Ja. Hva hadde jeg sagt? Her er det noe... Karameller. Når jeg er i den butikken her, så er jeg aldri i den seksjonen her. Så jeg kan jo ingenting om de tingene her. Nei, vi... Det var her jeg og Guro gikk berserker Sarpsborg. Ja. Og så snakket vi med henne som jobbet der, for det er en fyr som har vært med på å lage det alt sammen. Ja. Så vi ville ha litt informasjon om han da, så vi kunne skrive bloggen innom det. Åja, sånn ja. Smart. Dere dro frem den. Vi dro frem den. Vi drar han frem hele tiden. Det hørtes veldig lurt. Vi dro han frem hele tiden. Hvem er Joe? Er du Joe? Ja, vi er på Joe and the Juice. Guro og Linda drikker hva for noe?
Hell of a... Fy søren. Den var god, ass. Det var skikkelig sommer, da. Men det smakte veldig jordbær, da. Men det var skikkelig. Ja, men å, den var kjempegod. Hell of a nerve, sånn het. Hell of a nerve. Og det var sånn jordbær-hylleblomst. Hva er det for noe? Det er med blomst. Det er blomst. Så står på hylla. Den spøken tar jeg hver gang jeg hører ordet hylleblomst. Det er ikke så ofte det er i mitt vokabulær. Nei. Ja, hylleblomst, også en banan. Men det smaker ikke. Nei. Det, banan får jeg alltid ta over smaker, men det gjør ikke. Å, herregud. Skal du filme at jeg smaker på min, da? Ja. Så var den ordentlig kald. Og var for jeg var sånn fan, jeg var sånn sportslig, og så tok jeg sportsjuice heter den. Ja. Marina. Han var god, men det er sånne frø oppi her. Frø? Du har ikke så glad i sånn konsistens-greier. Nei, men se hva! Det har vi også. Det er helt ikke sånn chia-frø oppi, ja. Nei, jeg vet ikke hva jeg filmer, men jeg vil ikke filme deg, faktisk. Ja, men hvis jeg løfter sugerøret opp fra bånden, så får jeg ikke med dem. Men denne var utrolig god. Hva smaker det? Husker du hva det var i? Det smaker veldig ananas. Ja, for det var ananas, og så var det eple, og så var det... Å, det blir is. Freeze! Han var god da, Bea. Mm-hmm. Skal du smake? Ikke drikk for fort. Mm. Den smaker nesten litt sånn jordbær-syltetøy. Faktisk. Ja, for dere så har du sånn... Det er ikke så mye is i min. Min er mye sånn... mer flytende, heter det. Ja, nå vet jeg hvor jeg skal neste gang, altså. Jeg synes denne var mye bedre. Var de dyre? For jeg bare trykker... Ja, nå, jeg skal være ærligere med at jeg fikk ikke med meg hvor mye. Jeg betalte 125 kroner for de to. Ok. Så det er jo ikke akkurat sånn just ut, sånn Eldorado just ut på butikken. Nei. Men denne var verdt det, egentlig. Ja, det burde ikke være sånn just. Når man går på restaurant. Nei, just restaurant. Just restaurant, da. Da må man regne med å betale litt. Ja, men jeg håper det er sånn just da, så sier jeg at jeg kan få av og til, da. Vi leter etter bilen vår. Vi har gått ut på feil etasje. Det forklarer hvorfor vi ikke finner den. Endelig har jeg finnet noen som er like sulte som meg selv. Yes. Problemet er bare da når vi tre drar og går et eller annet sted, så... Det går tydelig til det, ja. Så kan det hende vi bruker litt tid på å komme oss hjem. Vi fant bilen når vi kom oss i riktig etasje. Så finner vi den riktige. Hit me, baby, one more time. Oh, baby. Like, I have no... Tilbake i bilen på vei hjem. Vi har GPS-en klar. Ja, for tydeligvis er vi nå på vei nordvest. Gjør det bare nordvest? Men, nei da, så... Altså, det her har vært en... Så nærme perfekt kveld som det bare kan komme. Det har vært så utrolig koselig. Ja. Så vi kommer helt klart tilbake for å være mer sammen med Linda, for det her var utrolig gøy. Og så spennende kjøpsenter sånn, i forhold til hva vi er vant til. Utrolig stort, så jeg tror kanskje vi bare har sett en liten brøkdel av det. Men enda en bedre unnskyldning for hvorfor vi må dra tilbake en annen gang også. Drakk utrolig god juice. Så dit vil jeg også tilbake, men da er regelen vår da, for alle tre, at vi må ta noe annet enn det vi tok i dag. Den har ikke jeg gått med på. Jo, vi må jo prøve noe annet, vi kan ikke bare drikke det samme hele tiden. Du skal fortsette rett frem, og ikke kjøre i tunnelveggen. Nei, viktig, og du sier fra at jeg skal rett frem i tunnelen. For all del, ikke sving her! Jeg vet ikke hva fartsgrensen i denne tunnelen er. Ikke heller, nå er GPS-en kuttet ut da, for det er ikke dekning. Ikke, ja, dere ser? Nei. Ja, du kan ikke kjøre rett frem, så her må du jo svinge. Ja. Vi skal vise dere hva vi, litt sånn småting av det vi kjøpte i dag. Men jeg tenkte bare, jeg må bare fortelle dere, for jeg og Guro har booket et av overnattningsstedene vi skal ha på roadtrippen vår. Vi har booket overnattningssted i Stavanger, og i Stavanger skal jeg og Guro overnatte på en seilbåt. What? Vi fant den takket være Maria Benedikte, som foreslo at vi skulle sjekke ut airbnb.no, eller var det .com?
booking.no, som er en sånn side der du kan booke overnattende steder og sånne ting. Og i Stavanger så fant Guro da denne seilbåten som vi skal, som vi har booket, så vi skal sove på den. Den ligger selvfølgelig på en havn da, så sover man over. Men hvor kult kommer ikke det til å bli? Og veldig annerledes. Og vi skal til og med få lov til å dra på en liten seiltur med denne seilbåten på søndag når vi kommer fram til Stavanger. Noe som også kommer til å være dritkult. Jeg har vært på en seilbåt en gang før, men det var ikke en sånn type seilbåt, tror jeg. Men i hvert fall en gang til nesten ikke. Så det skal bli utrolig kult. Og jeg merker at jeg er veldig spent for... Altså, det er jo litt sånn... spennende når man ikke skal sove på hotell eller motell eller noe sånt noe. Eller på land for den saks skyld. Men som Guro sier, det kan hende vi er litt trøtte når vi kommer fram til Bergen første dagen, men bortsett fra det så kommer det bare til å bli kjempespennende. I Bergen skal vi få lov til å sove hos Grim og Thea, noe som er ubeskrivelig snilt av dem, og vi vet ikke helt hvordan vi skal klare å takke dem. Så det vi har kommet opp med hittil er at vi skal lage middag til dem. For i Bergen så blir vi 3 netter, for vi skal... Altså, Bergen har jo alltid vært på en måte hovedmålet vårt, dit vi virkelig ville dra. Og det er ganske mye vi har lyst, Guro, og vi har jo veldig lyst til å dra på akvariumet. Og hvis Thea fortsatt har lyst til å være med, så vil vi gjerne ha henne med dit, for hun hadde heller aldri vært der. Så det er liksom sånn, jeg håper veldig at det er mye å se og oppleve i Bergen, så vi hadde ikke lyst til å bare ha en natt der. Men gleder meg. Gleder meg så fælt til den ferien her. Sommeren må gå fortere. Men, i hvert fall, over til hva vi kjøpte i dag. På Olivier & Co. så kjøpte jeg meg et glass til av den pistasje-spreaden her. Jeg vet, altså jeg prøver meg ikke på navnet. Dere vet hvordan jeg er på fransk, italiensk, vet ikke hva det her er engang. Men det her, jeg og Guro... kjøpte det her første gangen når vi var på Olivier & Co. i Oslo, så kjøpte vi med en sånn her hjem. Så har vi kjøpt den en gang på Ski, og nå kjøpte jeg den igjen. Jeg bare, så fort jeg så at Olivier & Co. hadde butikk på Strømmen Storsenter, så jeg bare, dit må jeg, og jeg skal ha den her. Og så gikk jeg inn, og så tok jeg en sånn her, og så ble vi stående og prate lenge med han som jobbet der, for han var bare helt fantastisk, og så utrolig dyktig. Og så fikk vi smake alle sammen, for han fant ut det at Linda ikke hadde smakt det før, og da fikk jeg og Guro også smake. Og jeg hadde vel egentlig glemt litt grann hvor godt det faktisk var. Men så fikk vi smake, og så ville Linda ha et glass også, så jeg kjøpte med et glass til Linda også. Og så fikk jeg til og med i posen da, for vi ble stående og pratet om hvordan liksom, for at Linda var liksom sånn, ja, hvordan skal man spise det her da? Jeg bare, rett ut av glasset. Han hadde selvfølgelig masse andre forslag til hvordan man kan spise det. Unnskyld at jeg bråker. Men når vi skulle dra, så fikk jeg med en hel haug med sånne plastikkskjeer. Bare tilfelle vi ikke klarte å vente helt til vi kom hjem og spiste den. Og det synes jeg var utrolig kult. Så lukter det utrolig godt fra den posen her. Vi var innom Lush. Og da... Det her er samme såpa, bare i 2 forskjellige stykker, for jeg spurte om hun kunne dele den i 2, for da blir det litt lettere å bruke den. Det her er Outback Mate, og han lukter så utrolig godt. Jeg skulle ønske at det var noe som het sånn luktekamera, fordi at jeg skulle så ønske jeg kunne la dere lukte på den her. For den, altså, bare det at jeg har tatt dem ut av posen nå, så lukter det helt hit. Og så utrolig god lukt. Hvis dere noen gang er på Lush, så lukt på Outback Mate hvis de har den. For den, fantastisk. Og såpa er blå, men jeg pakker den ikke opp nå. Jeg kan se om når vi tar den fram for å begynne å bruke den, så kan jeg se om jeg husker å vlogge den en gang. Men yummy! På Strømmen Storsenter så har de også den Home & Cottage butikken som jeg og Guro fant i Sarpsborg her forrige uke eller når det var. Så jeg var innom der, og det eneste jeg kjøpte i dag var de her. Det er
Milk Chocolate Hazelnut Truffle. De så bare så fantastisk gode ut. Men vi ble gående inn i den butikken en stund og bare titte, for at det er jo bare en så fantastisk butikk. Og Linda virka litt overrasket. Hun bare, er dette en sånn ny butikk for dere? Vi bare, ja, den her har vi ikke sett ut av i Sarpsborg. Så da har de en på Strømmen også, så da kan vi jo dra dit for å gå og titte. Så kjøpte jeg på Panduro Hobby, så kjøpte vi to av disse Poppy Planner Sticky Notes'en, som du kan liksom sette inn i sånn planner, for det er hull her. Og hun som lager de her er norsk og heter Vibeke Spigseth. Hun har egen nettside og greier, så det er jo litt kult, og de koster 24 kroner, så det er jo veldig grei pris. Så var Linda så grei at hun hadde lagd et, eller tatt med et kit til hver av oss fra butikken deres. Jeg skal bare ta den ut av plastikken, så skal jeg vise dere det. Det kommer helt klart å komme Plan With Me's med de settet her, for de, det var jo så fint! Det her er da de hele boksene, som bare var fantastisk fine. Altså, hallo! Hva er det for... Jeg kan ikke få sagt det nok. Så er det da sånne hele bokser med sjekklister. Overskrifter og little things. Halvboksene her var jo bare fantastiske. Har du sett noe så nydelig med de fargene og de hjertene? Og den hunden var søt da. Så har du washi tape til nederst på sidene og litt ikoner. Og så har du noe pynt, Weekend, Chrissy Mike og flere ikoner. Tusen takk, Linda. Dette var utrolig snilt av deg. På grunn av at Linda bare er snill som bare søren, så kjøpte hun en sånn dusjsåpe til vårs. Dette er en dusjsåpe Linda har brukt før selv. Og hun skrøt så fælt av den, så hun kjøpte med en til oss. Og det er en sånn dusjsåpe som kommer i oljeform, men når du får vann på den, så blir den sånn såpete. Og på grunn av hun brukte et visst antall penger i butikken, så fikk hun med den bilen her, som da var full av sånne små prøveting som vi kan nå prøve. Og den fikk vi siden vi hadde ikke prøvd så veldig mye av det L'Occitane-merket. Så det her er da fotkrem. Du har en liten av den såpa vi fikk. Så har du sjampo. Kjekt. Du har noe som jeg vil tro er en håndkrem, og det her også vil jeg vel tro at det er en såpe av noe slag. Men altså, for det første, den bilen var jo bare dritkul. Så var det også en lipbalm i to forskjellige farger, så det er litt sånn lipbalm med litt farge da. Så vi fikk to forskjellige der, og så fikk vi da en hel haug med litt sånn prøvegreier. Så tusen, tusen takk, Linda. Dette var jo så utrolig snilt av deg. Vi kan jo ikke få sagt det nok. God natt, kjære godtfolk. Hva heter det? Godtfolk, er det et ord? I don't know. Herregud, så rød jeg var i ansiktet plutselig. Hvem var det fra? Jeg går og legger meg nå. Jeg har masse damesmerter, som jeg pleier å kalle det. Jeg begynte med det nå. Så nå går jeg og legger meg. Bare for å slippe disse damesmertene. Men tusen takk for i dag. Vi er én abonnent fra 750. Whoop, whoop. Raise the roof. I don't know. Ok. Don't do that. Don't do that ever again, please. Vi har hatt en kjempefin dag sammen med Linda i dag. Jeg kan ikke tro hvor koselig denne dagen her har vært. Det var ikke det at jeg forventet at ikke det skulle være koselig, men... vi har hatt det kjempeorleit. Så... I don't know. I'm tired and in pain. Og plutselig så har jeg blitt engelsk også. Ja, men uansett. Tusen takk for i dag. Takk for at dere så på. Ses i morgen.